Sånn er det. Takk for anledningen til å komme hit. Dette er jo en av de virkelig store konferansene nasjonalt rundt rusforebygging og folkehelse. Det er egentlig en stor ære å få lov å stå her. Det var litt på kort varsel at jeg skulle tre inn i denne oppgaven her. Jeg begynte på Folkehelseinstituttet på mandag. Så det er litt nytt. Alt er litt nytt. Men det er sånn det er. Jeg føler meg ikke ny i forsamlingen her. Dette her er som å komme hjem. Titlen, jeg prøver å holde meg til det som Klepp har sagt til spor. Og tenker at det er et utgangspunkt for det jeg skal si. Og det er jo store problemstillinger som egentlig løftes opp her i, skal vi gjøre sånn, i... Sånn, ja. Opp i titlen her, og spørsmålet rusforebyggende virkemidler som en del av kommunens folkehelsearbeid, det kan jo på en måte ikke. Det kan jo ikke Folkehelseinstituttet svare på. Dette er jo den enkelte kommune som må svare på det. Dette handler jo om en klare lokalt og finne sammen og finne synergiene og samarbeidsrommene rundt, sånn at man klarer å løfte det rusmiddelpolitiske arbeidet gjennom de prosessene som folkehelseagendaen løfter opp. Det er jo ikke en overskrift som inneholder noen motsetning. Det er ikke noe sånn rus eller folkehelse. Det er jo ikke sånn. Det er jo opplagt sånn at rusforebyggende arbeid er en del av kommunens folkehelsearbeid. Så det er jo mer et spørsmål hvordan klarer man å gjøre det til felles prosesser. Hvordan klarer man å løfte disse agendaene sammen. Og jeg har vært en god del rundt og i kommunen og på sånne type arenaer. Og mitt klare inntrykk er at ofte er det sånn at rusforebyggingsarbeidet liksom lever litt sånn ved siden av. Jeg var i Asker kommune her for noen uker siden, og der hilste jeg først på kommunelegen og folkehelsekoordinatoren, og de snakket om sin folkehelseplan, og den var det ingenting om rus i. Og så etterpå så kom ruskonsulenten og snakket om sin rusmiddelpolitiske handlingsplan, som han var opptatt av, og begge handlet på en måte om det samme. Så det viktige spørsmålet er sånn, hvordan klarer man å trekke disse prosessene sammen og få mer ut av det. Og jeg har ofte liksom tenkt mye på hva er det som gjør at det blir litt sånne to forskjellige tradisjoner eller kulturer som gjør at dette lever litt ved siden av hverandre, sånn som mitt inntrykk er. Her er det selvfølgelig veldig store forskjeller fra kommune til kommune, både sånn hvordan folkehelsekoordinator jobber og har kapasitet og innretter sitt arbeid, og selvfølgelig på russiden, så det er masse nyanser i dette. Men bare for å dvele litt rundt hva er denne folkehelseagendaen da? For det er ikke sånn at det er jo en sekkebetegnelse for en samling av mange ulike agendaer og saker som en ønsker å løfte. Enten handler om å løfte barn og unges psykiske helse, eller det handler om å tilrettelegge for fysisk aktivitet eller sånn. Så prøver en å løfte da. Så ser en at hver enkelt av disse agendapunktene er litt små og enkle, og så prøver en å løfte et folkehelsehensyn høyere opp. Og måten en gjør det på, har jeg tenkt, kanskje er noe av grunnen til at det blir et litt sånn, ikke motsetningsforhold, men litt komplisert forhold mellom rusforebygging og lokalt folkehelsearbeid. Og kanskje handler det litt om hvordan vi nærmer oss det. Og det er den klassiske inngangen, dette er ikke sitatet, dette er mine formuleringer, men sånn, som en sånn rasjonale for arbeidet, så sier en at, så kan en si da at vi har mange med rusproblemer i vår kommune, og vi må jo gjøre noe som hindrer at nye personer utvikler rusproblemer. Det er en veldig sånn gyldig formulering, et veldig gyldig rasjonale for å jobbe rusforebyggende. Og det er viktig, ut fra dette resonemanget, så er det jo viktig å løfte opp en helhetlig rusmiddelpolitisk handlingsplan, slik at den ser sammenhengene mellom de som har rusproblemet og de som er ferdig med å utvikle det.
Klinisk erfaring vil være viktig, og det er sikkert mange her i salen som nettopp har en sånn erfaring. Men det er ikke en inngang som folkehelsefolk engasjerer seg nødvendigvis sånn tungt inn i, egentlig. Så dette er en annen måte å si det, det er jo ikke to helt forskjellige innganger, men hvis nå ser at rus eller alkohol er en av de viktigste årsakerne til redusert livskvalitet, helse og sosial trygghet i våre kommuner, og vi må gjøre noe for å fremme en positiv lokalsamfunnsutvikling. Det vil jeg si er en typisk folkehelseinngang til rus og alkohol. Skal en få til mer sånn samlet kraft, skal en få til mer felles arbeid, så tror jeg det er viktig å smage mye på den B-punktet, den inngangen der, og klare å se hvordan kan en henge seg på det toget som lokalt folkehelsearbeid er, den agendaen som folkehelseloven har satt lokalt. Da må en liksom jobbe med å plasseres inn i en sånn type tilnærming. Og da er det jo to liksom banale spørsmål utenfor dette B-punktet da. Er det en viktig årsak til redusert livskvalitet, helse og sosial trygghet? Og for det andre, hva kan rusfeltet bidra med til å fremme en positiv lokalsamfunnsutvikling? Og dette er de to spørsmålene som jeg tenkte jeg skulle snakke litt om i denne sekvensen her. Ja. Så jeg vil ha spørsmål, hva er konsekvenser av alkoholbruk? Og da, det kan forklares på mange måter, men jeg synes det er viktig å bruke dette lysbildet her, som sikkert mange har sett mange ganger før. Jeg er ikke glad i så veldig sånne illustrasjoner med masse pile, og nå har jeg da valgt igjen med masse pile. Så jeg skal ikke prøve å forklare det sinnrige forholdet mellom her. Men bare å peke på det som er godt kjent, om at det handler jo både om hvor mye en drikker, og hvor mye en drikker når en drikker. Så at en klarer å løfte opp de to dimensjonene rundt alkoholbruk. Og så er denne ment å si at alkoholbruken har sine langvarige toksiske effekter. Den har en beruselseseffekt, og den har en avhengighetseffekt, som da leder til, og ofte er det lett i en sånn folkehelsesetting, at en snakker om de kroniske sykdommene, en snakker om ikke-smittsomme sykdommer, NCD, som er en sånn term som peker i retning av kronisk sykdom. Og det, da er det jo lett å tenke på leverskade og sånt, men det er jo opplagt at det er en kreftrisiko knyttet til alkoholbruk. Skade og ulykke er jo et område som det er lett å tenke på, trafikkulykke og så videre. Og så er det viktig, synes jeg, at vi klarer, når en da løfter rusagendaen høyt opp, at en klarer å peke på de sosiale problemene som alkoholbruk kan føre til. Både de akutte sosiale problemene, voldsbruk, utrygghet, og de kroniske sosiale problemene som dette kan lede til. Og dette her handler jo både om samlivsutfordringer, og det handler om økonomiske problemer. Så det er mange, og det å få opp denne bredden av konsekvenser, tror jeg er veldig viktig å få med seg når en da skal løfte rusforebygging opp som et sånt rasjonale inn i det lokale folkehelsearbeidet. Dette er jo bare en stilisering, det er jo ingen fakta her, så hvordan er det nå egentlig stilt i Norge? Da er det jo lett å snakke det veldig opp, at det er store problemer. Ser en på det i en europeisk sammenheng, og dette er jo da lite ren alkohol per innbygger, så ligger jo Norge heldigvis lavt i en europeisk sammenheng. Og så er jo dette da totalkonsumet som en beskriver. Og så vet man at drikkemønster er en annen dimensjon som ikke synliggjøres her, og som er viktig i forhold til å beskrive de samlede utfordringene som ligger her. Jeg har ikke noe slide på det, men det norske drikkemønster er jo mer uheldig enn i veldig mange andre europeiske land.
sånn sett. Så det er jo med å korrigere dette bildet her. Men hva, når man skal løfte russpørsmålet inn i en sånn folkehelseagenda, så er det jo sånn, en ting jeg sier at dette er et stort problem, men spørsmålet er det et stort problem i forhold til andre spørsmål? Det er jo den diskusjonen når man da sitter i kommunestyret og skal diskutere hva er våre største folkehelseutfordringer. Ja, hvordan skal man da sortere? Hva er måten å vekte alkohol versus for lite fysisk aktivitet da? Hvordan skal man gjøre disse målberegningene? Og de er ikke lette å gjøre. De er ikke lette globalt, og de er heller ikke lette å gjøre. Enda vanskeligere kanskje i et kommunestyre. Men der er noen gjort en del forsøk internasjonalt på å få til en type sånn sammenligning. Og en av de grepene heter da sykdomsbyrde som konsept. Det er litt komplisert, og jeg skal prøve å forklare litt mer. Dette er tall som ikke er helt nye, som du ikke kanskje har sett før. Det bygger da på et globalt prosjekt, Global Burden of Disease, som det kalles. Er jo da ikke fokusert på de sosiale problemene, mer vinklet inn på de helsemessige konsekvensene. Ja. Virker den her, tror jeg? Ja. Bare for å si at nå kommer jeg til en litt komplisert figur. Jeg skal ikke dykke ned i alle detaljer, men hvis vi skal begynne her oppe, så nedover her så ser du ulike aldersgrupper. Og jo høyere kurve, jo flere dør i den tidsperioden. Og det er heldigvis sånn at det er veldig få personer som dør i barneåra. Og tilsvarende er det ingen overraskelse at det er på slutten av livet at folk dør. Det sier seg litt selv. Og heldigvis, for de aller fleste så er det sent. Så her ser dere kurven i seg selv, og så ser dere disse fargekodene. Hva er det folk dør av? Og da dør flest av kreft, og deretter av hjertekar. Men så er det sånn at noe skal en jo dø av, og det er jo mye mer dramatisk å dø tidlig i livet enn sent i livet. Og nå er jeg på et makronivå, ikke på et individnivå selvfølgelig. Så det å snakke om tapte leveår, hvor er det, hvis en da teller opp, at det er målt opp imot den gjennomsnittlige levealderen, hvor er det da de som da ikke lever så lenge som i gjennomsnittet, hvor er det de, når er det de dør, og hva dør de av? Da snakker vi om de tapte leveårene. Og da ser du at det er litt andre ting som er dukket opp, og som er med å gi en forklaring her. Og det er mange unge mennesker, der ser du at det er mange unge mennesker som er død alt for tidlig. Og de viktige årsakene her ligger på selvmord, på overdose og trafikkdød. Og her spiller selvfølgelig tunge narkotiske stoffer en viktig faktor. Men her ligger det jo andre rusmidler sånn sett, som en viktig forklaring. Og når en diskuterer hvordan ligger Norge an i forhold til forventet levealder, så sier alle at nei, vi burde være best i verden. Og så spør vi hvorfor i all verden ligger Japan bedre enn oss, og hvorfor ligger til og med Frankrike foran oss og en del andre land. Og da er dette en av de forklaringene som ligger i Norge, at det er mange som dør tidlig, og at det slår ganske kraftig ut i forhold til forventet levealder. I mange afrikanske land så slår jo spedbarnsdødelighet veldig kraftig ut på forventet levealder. Men det er viktig å ta med seg at dette er et område som en trenger å ha oppmerksomhet på, som gir et rasjonale for en innsats. Dette er helt unødvendig, sånn sett. Så er det jo lett å snakke om bare sånn, hva er det folk dør av, men det er jo ikke det hele bildet, egentlig. Det er jo mange ting, det er jo mye som en må leve med av helseplage, og som også betyr som en del av liksom sykdomsbyrden. Da. Og da
Da er det gjort litt, sånne, litt teoretiske beregninger av ulike diagnoser og vurdert opp imot. Hvis du ikke har det, så har du på en måte full score, 1. Og så er det da, for det da redusert livskvalitet da, gjennom, basert på et litt, sånt, litt intrikat kodeverk. Men da beregnes det et helsetab som da skal være med å illustrere belastninger der ved å ha sykdom. Og hva er det som plager folk? Jo, muskel-skjelettlidelse. Rygglidelse er jo en klassiker som mange plages med. Og dette med psykiske lidelse. Her er det jo en ruskomponent ofte kan være. Så det er det som folk liksom, plages av gjennom livet. Og som er med å utfylle dette liksom hjertekar-kreft. Beskrivelsen som ligger rundt tapt lever. Og da har jeg kommet til poenget at sykdomsbyrde er da, den samlede belastningen som da handler om tapte lever og disse helsetabene. Og når det settes sammen, så ser en liksom summen av belastning her. Her ligger psykiske lidelse, her ligger muskel-skjelett, og da er jeg på en måte da hjertekar og kreft. Det er fortsatt viktig, men det er ikke det eneste som det er fokus på. Ja, så hva er det da som forårsaker denne sykdomsbyrden som samlet sett? Og da er dette en måte å presentere det. Og det er jo en type rangering her mellom ulike sånne risikofaktorer. Og tobakk er jo det som til flest liv, som er den største risikofaktoren. Hvis en skal blinke ut én ting, så er det det aller farligste en kan gjøre. Det er godt kjent. Men ser en på dette her, så ser en at alkohol og illegale rusmidler, det ligger absolutt oppe som en veldig viktig faktor. Så i en sånn sammenligning med er lav fysisk aktivitet farligere enn alkohol og illegale rusmidler, denne figuren viser jo for så vidt det er en måte å lage en type rangering av disse. Og som jeg sa, så ligger ikke dette med sosiale problemer inni dette regnestykket, så derfor så er det med å forsterke bildet. Ser en på risikofaktorer for dødsfall i aldersgruppa 15-49 år, og her er det da en type, det er en nordisk sammenligning, og en type rangering da, ut fra de norske tallene, da, så ser en da at narkotika og alkohol er det som skårer aller øverst som risikofaktorer for dødsfall i den aldersgruppa. Derfor for menn, for kvinner, er det ikke helt det samme, men ikke langt unna heller. Så det er mange argumenter for at når en gjør en sånn sammenligning og sier ja, hva er farligst og hva er viktigst å gripe fatt i, så er det all grunn til, det gjelder nasjonalt, men det gjelder jo opplagt lokalt å si at alkoholspørsmålet bør stå høyt på agendaen, russpørsmål bør stå høyt i diskusjonen i kommunestyrene om hva en skal pege på som spesielle utfordringer, som en skal formulere konkrete mål i forhold til å håndtere og iverksette tiltak. Ja, dette er liksom bare for å synliggjøre at det er jo andre dimensjoner som ikke som vennligvis kommer så tydelig fram, voldsbruk, og det er viktig å pege på tredjepartsskadene, som jo er en veldig viktig. Dette er bare en illustrasjon på hvilke konsekvenser det har, negative konsekvenser for andre, andres alkoholbruk, enten det gjelder familie, arbeidsgiver, kolleger, venner og andre aktører. Dette er ikke noen tall som ligger inne i denne, dette er bare en beskrivelse av hva og hvilke sider ved tredjepartsskade vi kan snakke om. Så når jeg på en måte sånn begynte på å si det, hva er rusbruk en stor utfordring? Da svarer Folkehelseinstituttet, de svarer ja på det spørsmålet. Det er veldig gode statistikker på at
Russpørsmål, alkoholspørsmål er noe som en bør gripe fatt i. Men det viktige spørsmålet er jo på en måte, hva er det norske ordførere og rådmenn svarer på spørsmålet? Skal en løfte rusforebygging som en del av folkehelsespørsmålet, så er det nettopp disse aktørene som må si ja på dette spørsmålet. Mitt inntrykk da, det kan være litt forfeilet, og det er mange kommuner som er i salen her, så jeg skal kanskje være litt forsiktig. Men ofte så synes jeg at rusforebyggingsspørsmål ikke i stor nok grad løftes til disse aktørene. En utfordrer ikke nødvendigvis rådmann til å si hva har du tenkt å gjøre med disse utfordringene som ligger i vår kommune? Det å klare å løfte det dit, det å være med og sette agenda lokalt, det er det som er den store folkehelselovsaken. Det er det en ønsker å få til. Det er derfor en bruker så mye arbeid og krefter på å tilgjengeliggjøre statistikk og data på kommunenivå. Folkehelseprofilerne er et eksempel. Ungdata er et annet eksempel. Brukerplan er et tredje eksempel. Og det kommer stadig flere sånne type styringsdatasystemer. Helsesektoren har jobbet en god del med det. Barne-, ungdoms- og familiedirektoratet har begynt å jobbe med det. IMDi har begynt å jobbe med lokal styringsinformasjon. Og den informasjonen må du ikke bare plukke opp, og så ta med til rådmannen og si, hør her, hva vil vi som lokalsamfunn gjøre med disse utfordringene? Og det er ikke lett å få det i tale, det er ikke lett å få svar som man er fornøyd med, men det er den veien man må gå for å løfte denne agendaen. Ja, jeg nevnte folkehelseloven, og dette er jo en illustrasjon som jeg tror jeg har vært vist mange ganger, og som bare det jeg nå har snakket om er ved hjelp av litt nasjonale tall, hvordan kan en få en type oversikt? Hvordan kan en si at dette er utfordringene knyttet til alkohol sammenlignet med andre typer problemstillinger som kan finnes i lokalsamfunnet? Og her gjeng der har det gått til lokale prosesser nå i forkant av planstrategiarbeidet, som det er viktig å orientere seg inn i. Nå er jo planstrategiene rundt omkring ferdige, men det er viktig å se at det er et saksfelt som er vokst fram i større grad enn det var tidligere, i forhold til å si hos oss er det disse utfordringene som gjelder, og da må en melde seg på. Ja. Alle her er jo folk, de fleste her er kommunefolk, tror jeg, så de kjenner godt disse planprosessene etter planloven, men det er jo da viktig at dette, bare for å ha sagt det sånn tydelig, at dette utfordringsbildet som skal være et skriftlig dokument, skal da legges til grunn og i forhold til utforming av en planstrategi for den enkelte kommune, og danne grunnlag for å fastsette mål i kommunale planer. Og så er jo den vanskelige delen av der. Nå har Helsedirektoratet og Folkehelseinstituttet jobbet mye med dette med oversiktsarbeid. Kommunal- og moderniseringsdepartementet og planavdelingen der har jobbet mye med veiledning rundt planloven og hvordan den skal fungere og virke. Den vanskelige delen som vi nå stender foran er jo sånn, ja, hva er da tiltakene som skal gjennomføres? Hva er det da en skal gjøre? Gitt at kommunen sier at vi har en utfordring i vår... Vi ser et økende forbruk av alkohol blant eldre i vår kommune. Hva er da tiltakene som skal gjennomføres? Hva skal en ta til? Det er det spørsmålet som mange tror jeg kjenner på. Hva sitter vi egentlig med den ferdige verktøykassa? Det er bare å gjøre disse tingene, så kan du forvente å få den effekten. Og det er ikke lett å ha den lista, men jeg skal prøve å bevege meg litt inn i materien, og så er det en risiko for at du ikke kjenner at nei, men er det bare det som kom?
Det er kanskje noen kjente ting som, som de ikke bør ha, veldig god oversikt på. Ja. Det er mulig å lage en sånn deling. Det er mange virkemidler som befinner seg på et statlig nivå. Det kjenner jeg på hele tiden. Så det synes jeg ikke det er noe poeng i å underkjenne. Avgiftspolitikken er viktig. Vinmonopolordningen er viktig. Aldersgrensene som er satt i regelverket er viktige. I portrestriksjonene, promillegrenser, alt dette her, styres jo fra ulike instanser sentralt. Men så er det et stort lokalt handlingsrom. Og dette med antall skjenkesteder og skjenketidene er noe som en kan bestemme lokalt, der en ser at en ikke nødvendigvis tar i bruk det virkemiddelsettet som ligger der. Så hva slags alkoholpolitikk er mest effektiv for å redusere alkoholomfanget? Der leder vi oss inn mot denne boka her, Alcohol, No Ordinary Commodity, som kom for noen år siden, men som fortsatt er et veldig sånn gyldig dokument. Og det som en da peker på, det som en da sier, er de viktige tingene. De to i rød skal jeg si litt mer om. Disse andre tiltakene blir jo pekt på som kostnadseffektive strategier i et folkehelseperspektiv. Og der avgiftspolitikken er en viktig faktor, og der det er tilgjengelighetsrestriksjoner, litt sånn komplisert sagt, men det er en annen viktig del. Så var det andre ting som en gjorde vurderinger av, og som da ikke ble vurdert som så viktige i denne boka av Thomas Weber. Ser han på alkoholavgiftene, så det er selvfølgelig en stor diskusjon rundt grensehandel og mange ting, men det er i alle fall sånn at hvis en ser forholdet mellom nominell prisindeks på alkohol og indeks for gjennomsnittlig årsinntekt. Ser en forhold mellom de, så ser en jo da hvor mye må du jobbe for å få til en halv liter? Det er gått ned. Så det er sånn at i denne 30-årsperioden som ligger her, eller kanskje hvis det skal være litt disse 20 årene som ligger her, så ser en veldig sånn jevn nedgang i hva det egentlig koster med alkohol i Norge. Det er blitt reelt sett billigere enn det var for 20 år siden. Betydelig mye billigere enn det var for 20 år siden. Og det synes Helsedirektoratet er viktig å løfte fram, at det er et paradoks at det har hatt den utviklingen når ambisjonen egentlig har vært at alkohol ikke er noe vanlig vare, at det er noe som skal ha en spesielt oppmerksomhet rundt. Men så til dette med tilgjengelighet. Og her ser du ikke et vinmonopol, men det enda mer typisk er jo kanskje en butikk eller et serveringssted. Og hvis en ser på hvordan det har gått da, gjennom disse årene, så har jo da skjenkestedene, jeg ikke nok så ser det en slags knekk her oppe, men der har du sett en veldig kraftig vekst. Ser du på ølsalget, så har det gått ned, og ser du på vinmonopolene, så er det logget nok så lavt hele veien. Hvorfor denne blå pilen har gått ned, er jo selvfølgelig på grunn av at den har gått vekk fra de mange små butikker til noen større kjedebutikker, som da det er færre, men større butikker. Og ser du på skjenkestedene her, så er jo det selvfølgelig drevet av næringspolitikk og etterspørsel selvfølgelig. Men denne kurven her, særlig denne kurven her, bygger jo da på kommunale beslutninger alt sammen. Det er ikke ett kommunestyre som har sagt dette, men det er mange som i sum har sagt at denne utviklingen her har vi ønsket. Ser en på salgs- og skjenketidene, så er det noe som heter, i regelverket, noe som heter normaltidene, og noe som heter maksimaltidene. Jeg vet ikke hvor mange som har et bevisst forhold til akkurat disse nyansene, men i regelverket
så er det synliggjort hva er det som bør være det normale. Og da er det sånn at de burde stenge ølsalget i butikken klokka 6 og klokka 3 på lørdagen. Og de burde ha oppe skjenkestedene, at det burde maksskjenke, eller at normaltiden for skjenking av øl og vin burde være til 1 og for brennevin til klokka 12. Det er det ikke så mange kommuner som gjør. I stedet så lener de seg på det som heter maksimaltidene. Til 8 på kvelden, 12 på lørdagen, nei, 18 på lørdagen. Klokka 3 for ølsalget og klokka 3 for brennevinsalg. Ser en det ved 10, så ser en at andelen kommuner som gir adgang til maksimaltidene, den er gått opp. Og det er færre og færre som har tider som er innskrenkende i forhold til normaltidene. Dette er et hovedvirkemiddelsett for å påvirke tilgjengeligheten av alkohol lokalt. Her er det et handlingsrom som kommunestyret sitter på. Hvis de sier at hos oss, vi ønsker å redusere alkoholkonsumet i vårt lokalsamfunn, så er dette virkemiddelsettet å ta i bruk. Jeg sier ikke at det er lett å gå tilbake til kommunen, dra hjem til kommunen og si disse tingene, men det er disse tingene de ikke bør ta med dere, det er dette de ikke bør løfte fram i en lokal diskusjon. Og det andre, ikke sant, kontroll med etterlevelsen av bevillingene. Det er jo ofte sagt sånn, det er et gammelt slagord, lett å få, lett å miste. Det er jo det er lett å miste og vanskelig, lett å få og vanskelig å miste, ofte, eller lett å beholde i praksis. Det er mange undersøkelser som viser at det, eller hvis en ser på antall dokumenterte brudd, antall prikker som tildeles, så er det ganske lavt. Når en gjør andre typer undersøkelser, for eksempel disse skuespillerstudiene som er gjennomført, der skuespillere er en grunn til å agere kraftig beruset og teste, vil de få kjøpt, så viser det et annet bilde, en annen aksept for å servere til personer som er mer enn åpenbart påvirket. Så det er helt klart at det er noen ting rundt kontrollmekanismene som en trenger å se nærmere på. Det handler om overholdelse av skjenketidene, det handler om overskjenking ikke minst, og for det tredje og kanskje aller viktigst, salg og skjenking til mindreårige. De som leser disse ESPAD-undersøkelsene, disse europeiske undersøkelsene, som jo da sammenligner på, som ser på hvor lett tilgjengelig opplever 16-åringer at alkohol er, så er det overraskende mange som mener at alkohol er lett tilgjengelig. Og det handler, en av faktorene er at det er mulig å få kjøpt en del steder. Det er fordi at langing er et fenomen, og det er selvfølgelig foreldres holdninger som er en innsatsfaktor. Dette kunne jeg snakke lenge om, men jeg tror jeg skal bare vise videre til noen ting. Oppe i hjørnet her, dette er en av mine forbilder egentlig. Sånn. Danske Sundhedsstyrelsen har gitt ut en sånn serie med det de kaller forebyggelsespakke. Og det høres jo veldig fint ut, det er egentlig litt, i dansk sammenheng så er det litt sånn ironisk. Fordi at det var sånn en store sykehuspakke. Det kom milliarder til sykehusene. Og så når det kommer til forebyggingsfeltet, så er det aldri sånn at det regner penger. Og da kalte de det en forebyggelsespakke. Det er bare et hefte og litt informasjon som de fikk på veien. Så det er litt ironisk, men det er ganske gode, kortfattede tekster. Dette er den versjonen som handler om alkohol, og det finnes andre temaer. Et eget hefte på narkotika, andre hefte på ernæring, fysisk aktivitet, psykisk helse, mange andre temaer. Men som er ment å være en hjelp, det er skreddersydd til kommunesektoren. De er utviklet sammen med det danske KS, eller KL, som det heter i Danmark, og som skal være et verktøy for hvordan kan en gjennomføre lokale tiltak. Hva er anbefalt? Det danske KS
som et ansvar for å jobbe med implementeringen mot kommunene, og det har vært egentlig veldig vellykket, den implementeringsstrategien. Disse tiltakene som er beskrevet, er gjennomført i veldig stor grad. Det ligger en del informasjon på FHIs nettside. SIRUS har gitt ut mye opp gjennom året. Helsedirektoratet er noe som heter Veiviser i lokale folkehelsetiltak. Det er egen tekst på det. Jeg synes det fint å løfte fram dette heftet her, som heter Lokal alkohol- og rusmiddelpolitikk. Jeg har det ikke med her, men jeg synes det kom i fjor, og jeg synes det er egentlig et godt utgangspunkt. Det er Aktis som er gitt ut, og som må stå for det sånn, men jeg tenker at det er kan være et nyttig verktøy. Og for det femte, dette er jo Forebygg.no, har da lansert et nytt område som heter Forebygg.no/handling, og det er nettopp en ønske å få fram hva er det vi kan gjøre, hva er de gode erfaringene, hva er tiltakene som er prøvd ut noen steder, og som man kan lære av. Der legger seg stadig ut ny informasjon. Jeg vil absolutt anbefale å gå inn der. Så liksom sånn, vet vi hva som skal til? Ja, jeg tror vi kan si det. At vi vet ganske mange ting som vi absolutt med sikkerhet kan bare gjennomføre. Men så er spørsmålet sånn, trenger vi mer kunnskap om effekt av tiltak? Sitter vi med den samlet verktøykassa? Er det ikke området som jeg ser dette har kun blitt nyttet av mer kunnskap om effekten av? Og da er jo svaret ja. Så hvordan liksom, for det er en av de tingene som det er en liggende risiko med det, å følge de oppgåtte sporene, gjøre de tingene som vi alltid har gjort, de ting de sikre, å spille på de sikre kortene, og da kan vi bli, og det skal vi gjøre, men vi kan også bli konservative og miste muligheten til å se hva kunne vi gjort i tillegg, hva var alternative virkemidler som vi også kunne tatt i bruk. Dette henger jo sammen med den generelle forskningen i kommunesektoren. Hva er det som virker i kommunen, i kommunehelsetjenesten? De tiltakene som vi gjør i rusbehandling, virker det? Er vi sikre på at det er den beste metodene? Har vi noe system for å måle effektene av det? Dette er en bekymring som mange aktører har gått sammen om og jobber med. Det ligger en stor sånn, helse- og omsorg 21 forsknings- og innovasjonsstrategi. Den er gitt ut. Det er Norges forskningsråd som er sekretariat for dette. Camilla Stoltenberg, direktøren for Folkehelseinstituttet, leder dette arbeidet sånn som den ligger nå. Og det er sammensatt av en rekke aktører som da jobber inn mot forskning og innovasjon i helse- og omsorgssektoren. Og en av de tingene som er løftet fram, er jo da kunnskapsløft i, for og om kommunene. Og det er et av de ti, hvis man tenker at det er ti områder rundt denne her, det er ti områder som denne strategien tar opp, og et av de som det jobbes mest med, er hvordan kan vi få til et kunnskapsløft i, for og om kommunene. Og måten jeg satte opp på er at det skal ikke være forskning på kommunene. Det skal ikke komme noen ovenifra og unifra bare liksom mene noe om kommunesektoren, men den skal involvere kommunesektoren på en helt annen måte i kunnskapsutvikling om hvordan den jobber i kommunene. Det er løftet en folkehelseagenda inn i dette her. Jeg tror ikke jeg skal bruke lang tid på denne sliden, men jeg skal si at i statsbudsjettet som kom sist torsdag, under en uke siden. Så ikke fem minutter. Jeg fikk en sånn hånd her nemlig, og jeg tolket det som fem minutter. Så det var derfor jeg begynte å jage litt på, hvis noen følte at jeg rushet litt i manuset. Ja, nettopp. Jeg hadde en følelse at jeg hadde litt mer tid, nemlig. Da skal jeg bruke litt mer tid her. I alle fall er dette en stor strategi
som mange aktører skal følge opp. Det er ikke sånn. Jeg vet ikke hvor mange har hørt om helse og omsorg 21. Er det noen som kan rekke opp hånda og si at den er en godt kjent med? En hånd. To, tre. I alle fall, så det er mange som sier, hva er nå dette helse og omsorg 21? Og jeg har valgt med spørsmålet selv. Det er i alle fall sånn at det er, en stor idé. Det er mange viktige aktører som har gått sammen og formet denne ideen om at det er langs disse aksene her, det er på denne måten en skal få til en forsknings- og innovasjonssatsing på helseområdet. Og det er mange personer rundt bordet som har litt ulike aksjer inn. Helse som næringspolitisk satsingsområde. Her sitter legemiddelindustrien og jobber med sine ting. Her sitter liksom forskerne og skal på med dataene. Og så videre. Så det er mange ulike agendaer inn, men det å få til et kunnskapsløft i for- og omkommunene er en stor ambisjon. Og hvordan det skal gjøres, det klarer han ikke helt å svare på. For det at de som jobber i sykehus kjenner godt til at der finnes det ganske mange forskningsmidler. Det er ikke sånn at de drypper nødvendigvis tungt på rusfeltet, men de finnes der i ganske stor grad, ganske mange hundre millioner, milliarder kroner til forskning på den kliniske praksisen. Og det er det som er ambisjonen, hvordan allokere ressurser til forskning i for- og omkommunene. Og hvordan det skal skje, det er ikke ferdig tegnet, men det er en gruppe aktører, KS, tungt involvert, sykehussektoren, tungt involvert, universitetene, tungt involvert, mange kommuner som er med i dette arbeidet, og hvordan dette formes, det er ikke ferdig formet, det vil formes i årene fremover. Og jeg tror, det er min påstand ut i rommet, at her vil det komme mange nye muligheter. For du ikke her som sitter med og jobber med et tiltak, og som du ikke kjenner på, her hadde det vært spennende og gjort det enda litt mer kraftfullt, fått på knyttet til oss en forsker som kunne måle effekter av det, og som kunne gjøre det litt mer ordentlig, og si noe om effektene. Det kan være nyttig for vår kommune, og det kan være nyttig for å fortelle det til andre kommuner. Og de som nå sitter med en sånn idé, de må liksom jobbe med den, for de kommer noen tog om ikke så lenge, som jeg kan hoppe på. Og det toget som jeg treffer rusforebyggernes arbeid, det heter Program for folkehelsearbeid i kommunene. Og disse punktene som stender her er litt sånn tilbakeblikk, bakgrunnspunktet. Da Erna Solberg tiltrådte, så laget de da en regjeringsplattform. Og da et av punktene som ble løftet fram var da å inkludere psykisk helse som en likeverdig del av folkehelsearbeidet. Og mange har kritisert det for å være en litt rar formulering, men den er i hvert fall en veldig viktig formulering. Det er noe som Bent Høie er opptatt av hver eneste dag, så den er viktig å se. Sentralstyret i KS, det ligger en sag som rett nok er en 3-4 år gammel fra sentralstyret, som da kommer med et forslag om et program for folkehelsearbeid i kommunene. Folkehelsemeldingen kom for mestring av muligheter, kom for et og et halvt år siden, og der den skulle vurdere et program på folkehelsearbeid i kommunene som vinklet inn på samfunnsrettet tiltak for å fremme barn og unges psykisk helse og livskvalitet, herunder rusforebygging. Og hva når dette herunder er for noe? Ja, dette må du ikke tenke på som mulighetsrommet da, og være med og fylle ut. Det finnes en riksrevisjonrapport som gjorde en revisjon av hvordan folkehelseloven virka. Mange kanskje var med og svarte på den. Dette var en rapport som kom for et og et halvt år siden det. Og der kom begynne å si, barn og unges psykisk helse er den største folkehelseutfordringen, men de spør, ja, hva er tiltakene? Og det er liksom inngangen til dette programmet. Helsedirektoratet, jeg vet, er opptatt av en ting, at nå skal vi ikke lage noen sånn boble ved siden av alt annet. Nå skal vi lage et system som kommunesektoren sier
Det er dette, dette er ikke noe for seg ved siden av alt annet. Dette må henge sammen med det øvrige vi gjør. Vi må forankre det i de generelle prosessene. Så her ligger da denne, det som kan kalles gladsagen på folkehelseområdet i 2017 i statsbudsjettet. En folkehelsesatsing for å bedre barn og unges psykiske helse og livskvalitet. Det er foreslått bevilget 56,1 millioner for å etablere dette programmet. Og denne teksten er litt lang og litt sånn omstendelig, men jeg kan lese den. Bare, dette var saksa fra budsjettet som nå kom for mindre enn en uke siden. Men det er da program for folkehelsearbeid i kommunene er et utviklingsarbeid som skal bidra til en langsiktig styrking av kommunenes arbeid med å fremme befolkningens helse og livskvalitet. Programmet skal fremme lokalt rusforebyggende arbeid og bidra til å integrere psykisk helse som en likeverdig del av det lokale folkehelsearbeidet. Barn og unge skal være en prioritert målgruppe. Det skal legges vekt på å utvikle og spre metoder og tiltak for å styrke barn og unges egne ressurser, deltakelse og aktivitet i lokalsamfunnet og å hindre utstøting. Programmet skal legge til rette for samarbeid mellom aktører innen blant annet helsetjenesten, skole og barnehage, politi og frivillig sektor. Dette her, skal jeg si, er ikke dette er ferdig sånn, som statsbudsjett. Tekst er det ferdig. Men dette er noe som om ikke så lenge skal konkretiseres enda litt mer, og som vil bli løftet mye tyngre ut mot kommunesektoren. For dette er noe som skal skje lokalt, og det er de lokale tiltakene som det skal jobbes med å få greie på effekten av. Og det er sånn at det er ikke sentrale forskere som skal bestemme hva man skal forske på, det er kommunesektoren selv. Og det er jo liksom den vanskelige delen av det da. På den siden er det helt riktig at det er kommunene selv som vet hva er våre utfordringer, hva er de tiltakene som er prioritert hos oss, samtidig som forskere jo da sitter på kompetanse om hva er det som allerede er prøvd ut andre steder, hva er det vi vet om effekt fra andre land, og så videre. Så her kommer det prosesset der vi må få til møteplassene mellom fagfolk, forskere og fagfolk i kommunene for å diskutere hva er de meningsfulle tiltakene som skal evalueres. Vi trenger å få til prosesser som gjør at vi gjenger sammen, for eksempel 10 kommuner da, har sagt, våre 10 kommuner samarbeider om, blir enige om et tiltak som vi prøver ut. Kanskje er det sånn at 5 kommuner er intervensjonskommuner og 5 kommuner er kontrollkommuner. Kanskje er det sånn. Eller andre typer design som vi velger. Men vi har fått til noen større prosjekter som her er disse elementene i programmet, og få til å utvikle noen nye tiltak som man da evaluerer. Dette er et mulighetsrom for det. Her ligger det penger i dette programmet, og sånn som jeg oppfatter politisk ledelse, så er det en ambisjon om å styrke dette videre i 2018 og 2019. Det er et tiårig tidsperspektiv på dette her, og det er en anledning til å få til en innovasjonssatsing innenfor rusforebygging, der det blir penger til kommunesektoren til å gjennomføre tiltakene, der det lages mekanismer for å koble på et forskningsmiljø til å støtte kommunene i gjennomføringen av tiltaket og til å evaluere effektene av det. Mange ting her er ikke ferdige. Det er ikke sånn at alt er satt. Det jobbes fortsatt med å konkretisere det videre. Og ikke minst så er det viktig at kommunesektorens egne perspektiver blir tydeliggjort og løftet fram. Dit kommer vi snart. I tillegg til dette å utvikle nye tiltak, så er det opptatt av å lage mekanismer, forsterke mekanismene knyttet til kompetanseutvikling og erfaringsdeling. Denne type arena er jo et sånt eksempel. KS har sine læringsnettverk, det er tenkt som er en viktig faktor inn i dette. En er fortsatt opptatt av å løfte fram styringsdata. Ungdata er jo en veldig viktig metode for å si noe om
For det første, hvordan har barn og unge det? Og det er et verktøy for å si, har de fått det bedre etterpå? Så det er et viktig verktøy også å sette oss inn på. Så sa jeg det at alt er ikke helt ferdig tenkt. Og en av de komponentene som en er balt med, er jo sånn, hvordan skal man få til samarbeidslinjene fra sentralt hold mot kommunesektoren? Og en av de tingene som vi nå har diskutert, eller det en har diskutert, er denne stortingsmeldingen som kom i vår, i mars var det vel, og som ble behandlet i Stortinget før sommeren, som heter da Nye folkevalgte regioner, rolle, struktur og oppgave. Alle i salen her er vel sikkert satt og sett med sånne, vært i sånne nabosamtaler og diskutert kommunesammenslåing, og er sikkert mer enn forsynt av den prosessen, men dette er jo da også grendesamtalene da, som skal gå her, eller hva en kaller det, der en ser på hvordan skal denne fylkeskommunestrukturen bli seende ut. I meldingen fra Jan Tore Sanner så ligger det en ambisjon om å gå fra 19 fylkeskommuner til inntil 10 folkevalgte regioner. Det som løftes fram i meldingen er jo da fylkeskommunens forsterket rolle som regional utviklingsaktør, og det peges på dette med forskning og innovasjon som et område som de skal gå tyngre inn i. Så ser en på dette med regionale forskningsfond, som jo er en viktig faktor. Jeg vet ikke hvor mange som er med i prosjektet som formidler for regionale forskningsfond, men det er ganske mange penger som ligger regionalt, som i dag brukes mye til næringsutvikling, men som kan være en viktig ressurs i forhold til å finansiere forskning i kommunene. Så en peker på da fylkeskommunen, skråstrek, folkevalgte regionene, som i dag allerede har et folkehelseansvar. Og strukturen, sånn som det ligger, dette er litt sånn enkelt tegnet opp, så ligger det da fra sentralt hold, via et fylkesledd og til kommunene. Det er pengestrømmen som henger der. Idéstrømmen skal egentlig gå andre veien. Det er kommunene som skal sitte med ideene og styringen. Det er viktig, tror vi, at lokalt, når vi snakker om barn og unges livskvalitet, mestring, trivsel, så er dette med lag og foreninger sin rolle et viktig tema som en bør tenke ordentlig på. På regionalt nivå så ser vi at kompetansesenteret, sånn som Corus Nord, og universitets- og høyskolesektoren vil være veldig viktige aktører som vi skal trekke sammen med. Ja, det var et forsøk på å gi et bilde av hva er program for folkehelsearbeid i kommunene. Det er mange åpne spørsmål rundt det. Det er mange uavklarte ting som de jobbes med, men det er kommet penger til det. Det er mange aktører som sier at dette er viktig, dette trenger vi nå. Kommunesektorens eget organ, KS, er opptatt av at dette skal bli noe til. Så ut fra det så er jeg veldig optimistisk. Og så håper vi da, og det er kanskje det som vi mangler en veldig sånn sterkt svar på, det er det sånn at kommunesektoren sier at dette trenger vi. Dette vil vi ha, og vi vil ha det på denne måten. Det svaret trenger vi å besvare enda litt bedre, sånn at dette blir satt opp på en måte og tunet inn på en måte som gjør at vi får målt får satt opp dette på en måte som er nyttig for kommunesektoren. Og de som har lyst til å snakke om det i pausen etterpå eller noe sånt, så er mer enn interessert i å drøfte det. Det er bare å ta kontakt. Ok, jeg kommer til siste slide. Nå har vi litt sånn midt imellom det som var satt opp på det som ble antydet i sted. Hva har jeg nå snakket om? Om ikke det er oppsummering, så hva er det viktig å ta med seg videre? Hva har jeg prøvd å si? Jo, kanskje dette. Jeg satte inn titlen bare for, nesten for min egen del. Hva er det egentlig jeg skulle svare på?
Og jeg ser at jeg svarer på noe litt mindre. Men det som jeg synes, det jeg vil oppfordre deg til da, til å ta med hjem og si at dette kan jeg gjøre noe mer lokalt. Det er for det første det å se hvordan kan jeg løfte alkoholspørsmålet inn enda større grad på en sånn samfunnsutviklingsdrøfting som Folkehelsearbeidet er satt inn i. Hvordan kan jeg henge meg på noen prosesser som ligger der? Hvordan kan jeg bygge samarbeidet mot kommunelegene, folkehelsekoordinatorer? Hvordan kan vi få planleggere til å bli en viktig samarbeidspartner for oss? Så det er det første. Hvordan kan vi orientere oss inn i det som sikkert mange, noen her inne i rommet er godt inne i, men som jeg tror at ikke alle er helt på? Hvordan kan vi løfte opp en sånn samfunnsutviklingsagenda? For det andre, det er i alle fall sånn at det er å ta i bruk de virkemidlene som vi vet virker. Det er det første og enkle. Det jeg snakker om nå er jo tilgjengelighet til alkohol, skjenketidsbestemmelse, disse tingene, og kontrollfunksjonene. Det er de enkle tingene. Dette handler om lokalsamfunnsutvikling. Det er enkelt å ta tag i. Det er ikke enkelt å ta tag i, men det er konkret. Og det er noe som en må prøve å løfte lokalt. Så viser det til en del andre tiltak som en også kan lene seg på. Og for det tredje så er oppfordringen vær kreative. Se muligheter for å prøve nye tiltak gjennom dette programmet. Jeg synes jeg vil oppfordre folk som sitter med en god idé. Snakk med sidemannen. Snakk med nabokommunen. Kan vi gå sammen og tenke litt stort sammen? Kan vi prøve ut nye tiltak? Og jeg skal ikke hive meg ut på og komme med forslag til hva det skal være, for det tror jeg liksom allermest du ikke kjenner på. Bruk den anledningen. Det neste halvåret er liksom rette tidspunkt å tenke på og ha som tidsperspektiv på, så vil det komme prosesser der dette kan løftes inn. Det vil være med å styrke kunnskapsgrunnlaget og legitimiteten for det rusforebyggende arbeidet i den enkelte kommune. Og det er med å bygge kunnskap som hele landet trenger. Og det er nettopp det som er den ambisiøse ideen, som vi håper at kan bli en ordentlig fasong på. Yes. Takk for oppmerksomheten.